Ikke beveg deg. Altså, ha beina på samme sted. Okay. Nå skal du ut og kjøre Jaguar, si det. Nå så skal vi ut og kjøre Jaguar. Nå skal du ut og kjøre Jaguar. Nå? Ja. Nå? Ok. Nå skal vi ut og kjøre Jaguar. Veldig bra. Ja. Er alle biler vi har kjørt Jaguar? Nei. I dag, Chevrolet. Bare i dag, Chevrolet. I dag, Chevrolet. Hva var det da for noe? Samme. Hva var det siste? BMW? BMW. BMW. Kom, bli med. Vi skal kjøpe BMW. Nei. Jo, det var bra! Skal jeg si det? Kom, bli med. Nå skal vi kjøre BMW. Yggelig gøy, ja. Kom, bli med. Nå skal vi kjøre BMW.